Ja, Tom Nordli, her står vi etter en trening på Nordråsen. Hvordan har det vært etter at vi slo Finnsnes? Nei, det litt småskavanker og et nesebrudd på Jens og så videre. Jeg legger merke til at de sutrer noe jævlig opp i nord da, på to morsomme setninger. Altså, selv så syter vi ikke over straffespark og nesebrudd og det som er, men vi hadde en dårlig rekrukamp, og så ga jeg dem fri i går. Og da skulle vi ha en bra trening i dag, men det har ikke vært bra nok, så jeg ikke så bli akkurat nå. Så torsdag og fredag vi nødt til å gjøre et ordentlig arbeid, skal vi være klare mot Kjelsås. Du ble kalt for klovn og så videre av Finnsnes-treneren. Hva synes du om det? Jeg setter det på kontoen for frustrasjon og dårlig taper. Altså, jeg har hørt kampen på video om igjen, og hvis det en melding, til og med dommeren sa at de jabba for mye første gang. Hvis det en melding om at det, hvis du skal dømme annen gang, så døm bedre. Og jeg har noen tabletter med kofferten mot suttring og med et smil om munnen, hvis det en mobbe. Men jeg tar ikke noe videre nå, men altså, happen in Vegas, stays in Vegas, er det noen som sier, og når vi takker hverandre for kampen etterpå, og dem går i avvisa etterpå, så vet jeg ikke om det er dem eller jeg som mobber, sånn. Så dette blir jo, spillet skjønner ingenting, for det jo bare tull. Altså. Men nå som vi har nesten klart den topp 7-plassen, blir det gjort noen forandringer og noen eksperimentering fremover? Nei, hvorfor det? Altså, vi har opprykkstoget har vel gått i Nei, det har heller ikke men, Ja, de er 28 poeng foran da. Ja, men altså, den der innstillingen at folk prater om at vi skal slippe til alle unge og sånn. Vi har et jævla ungt lag, og vi prøver å nå redde juniorlagets interkretsplass. Det er målet. Det er derfor juniorer står her litt i dag, for å være friske til i morgen. Sånn at jeg en konkurransemann, og vi tenker utvikling, og vi skal komme høyest mulig på tabellen, både med tanke på satsing neste år, bli attraktiv på spillemarkedet og få inn nye sponsorer. Det er jo det som teller. Altså, vi har så mye unge gutter allikevel. Før Morten og Jan Gunnar kom inn, så var det jo par og 20 år i snitt, hvis det var det. Så vi gjør så godt vi kan for å komme høyest mulig, og så lenge det teoretisk håp, så prøver vi å vinne våre kamper, og så får vi se om Tromsdalen snubler. Og Kjelsås i neste kamp, det er et prestisjopper. Jeg legger merke til at det betyr enda mer for Kjelsås, og jeg har prøvd å vekke disse, at det virker som at dem er mer på hver gang vi møter dem, sier historiefortelleren her, og jeg merket det i forrige kamp også, enn det skjer der, og vi må ha samme tenningsnivå da som vi har hatt på Tromsdalen og Finnsnes, så det er en viktig kamp, og Kjelsås er et lag som jeg har sett 3-4 ganger, og de er etter min mening et bedre lag enn det tabelposisjonen tilser. Jeg så dem senest mot Grorud, og så det er et tøff nøtt, og det blir nok en krig. Lykke til mot Kjelsås på lørdag.